Hytta, som vi bor mye. Vi har sett Åsane mot Strømmen, Morten Gjelo. 4-1 seier til dere. Hvordan oppsummerer du? Nei, jeg synes vi spiller en god bortekamp. Vi ligger bra defensivt. Slipper ikke lite sjanser. Så vi er flinke selv i kontringsspillet og får et par heldige mål. Så det var en deilig seier. 3 poeng er viktig for dere. Hvordan føler du sesongen har vært i år? Det har variert litt mye, synes jeg, men siste perioden synes vi har mange gode prestasjoner. Så det er bare å bygge videre på det, og så tar vi det med oss siste 2 kamper nå. Vi har en viktig kamp igjen på torsdag. Vinner med den, så holder vi oss. Så bare prøve å gjenskape det vi gjorde i dag. Klubben og laget, hvordan føler du den har prestert i år og vært i år i denne koronatiden? Nei, jeg synes vi har vært flinke. Vi har trent godt. Vi har jo ikke hatt noe smitte i klubben. Så jeg føler vi har gjort mye riktig og tatt hensyn til ting rundt oss. Så det er jeg veldig stolt av å være en del av. For det har jo vært viktig. Dere har, som du sier, ingen smitte hos dere. Da kan det bety at dere har kunnet trent og spilt med de spillerne dere har. Ja, helt klart. Så det er en fordel det. I og med at Åsane har jo vært 10 dager i karantene, så det kan jo være det også bare utslagsgivende i dag. Noen kommer igjen, det er ikke så mange. Hva tenker du om de få som er igjen? Nei, jeg tenker vi må prøve å ta 6 poeng, så får vi se. Poengen for dere i år har jo vært litt opp og ned i også. Hva føler du grunnen kan være? Nei, det er vanskelig å si. Vi har mange nye spillere fra i fjor, flyttet ut hele laget nesten. Også i tillegg så har vi mye unge gutter, så da vil det normalt sett variere litt i prestasjonene. Men jeg føler med siste halvdel har klart å stabilisere oss litt mer og begynt å ta litt mer poeng, spesielt på bortebane som er begynt veldig svagt. Så vi får bare fortsette disse 2 og så ta det med oss inn i neste sesong. Da håper vi det. Lykke til. Tusen takk.